Så da har jeg tenkt å bruke et eksempel, en som heter Lene. Hun har en av hennes på en måte kjerneleveregler er avvisning. Så hennes problem er at hun klamrer seg til andre mennesker, fordi hun har en grunnleggende idé om at folk jeg er glad i, de kommer til å forlate meg. Og i første rekke så kommer hun i terapi, for den sliter i relasjon til andre. Kjæresteforhold blir brutt, og hun har problemer med å omgås vennene sine. Hun mister venner, blir etter hvert ensom, og er nødt til å finne ut av, og dette skaper depresjon og usikkerhet, og hun er jo redd for å være alene også, så hun er liksom febrilsk på jakt etter en eller annen hun kan lene seg til i livet, men alle hun treffer bare svikter henne, er opplevelsen hennes. Og da vil første omgang i terapi som baserer seg på leveregler, vil da være å identifisere hva slags mønster er det du gjentar i livet ditt. Det er helt tydelig her at du ikke klarer å opprettholde relasjoner, og hvordan kan vi forstå dette? Det får en forståelse av det, en beskrivelse av det, vi løfter det frem i lyset sånn at vi vet hva vi har å jobbe med. Så det å definere et problem gjør det synlig. Når vi ikke definerer et problem, så vil det alltid ligge på en måte i skyggen av oss selv, og kanskje sørge for at vi gjentar dette mønstret gang på gang i livet vårt. Så når vi da møter Lene, så fyller du ut et sånt skjema, og så ser man at det hun skårer høyest på, er avvisning. Og da får hun en slags beskrivelse av avvisningsleveregelen presentert, og så er det hennes oppgave da å sette seg selv inn i denne beskrivelsen, og på bakgrunn av det hun nå vet om avvisningens psykologi, prøve å forstå seg selv. Og neste skritt da er jo nettopp det å forstå opprinnelsen til denne leveregelen som hun har. Da står det, forsøk å forstå årsaken til at du har fått slike mønster ved å se på miljøet du vokste opp i. Som regel er det i barndomsårene vi lærer oss selv å kjenne gjennom vår kontakt med omsorgspersoner. Dersom disse personene eksempelvis ikke har kapasitet til å elske barnet, er det stor sannsynlighet for at heller ikke barnet lærer å like seg selv. Her dans grobunn for et negativt leveregel som eksempelvis kan gi barnet en grunnleggende oppfattelse av at det ikke er verdt å elske. Det er ikke nødvendigvis akkurat den leveregelen hun Lene har, men når vi ser på Lene sin avvisning og prøver å finne årsaken til denne avvisningen, så kommer vi tilbake til barndommen, og det er jo en del av den teorien, handler om at det er gjennom oppveksten at det på en måte selve grunnmuren i personligheten vår blir skrudd sammen, og det er der også de skadene som skjer på det tidligste tidspunktet, også de skadene som veier tyngst senere i livet. Det er der disse livsmønsterne og holdningene og livsperspektivene på en måte inkorporeres eller innleires i oss og blir en del av oss. Og da er en usynlig del av oss på en måte. Så det som er terapien her, det som er oppgaven i selvutvikling, er å løfte dette fram i lyset, sånn at vi ser hvilke på en måte livsfeller vi er i ferd med å gjenta. Vi gjentar på en måte fortidens tabber, på sett og vis. Og Lene beskriver sin oppvekst. Hun hadde, det var ganske tydelig at avvisning er på en måte et gjennomgående tema for henne. Moren var alkoholiker, og faren forlot familien da hun var 3 år. Faren fant seg etter hvert en ny familie, fikk nye barn, og gradvis gled ut alene sitt liv. Det var lenger og lenger mellom hver gang hun så han, og til slutt så var han på en måte nærmest ikke eksisterende. Flyttet et annet sted av landet, ny familie, ikke en del av hennes liv i det hele tatt. Og da ble Lene væren igjen med denne moren, som var relativt omsorgsfull og fin når hun var edru, men det var alt for ofte at hun ikke var edru og lå på sofaen og sang eller kjefta eller ikke var seg selv. Og hver gang moren endrer karakter, hver gang moren blir full, så er det også en stor, stor avvisning og en stor, stor utrygghet i Lene, selvfølgelig. Og som barn så måtte hun da påta seg masse ansvar og hjemme alene med denne moren. Så hadde ikke noen trygg base, hele tiden bundet opp i en viss usikkerhet. Når er mamma mamma, og når er hun en helt annen person? Så avvisning, det skjedde bare på en måte
ukentlig for Lene. Hun kunne komme hjem fra skolen hvis det aldri var som møtte henne. Hun visste ikke hva slags situasjon hun ville finne moren sin i. Og når Lene da ser at det har blitt avvist, det er noe som har fulgt henne fra hun var liten til hun var voksen, så må hun også få en slags forståelse for at hun har en grunnleggende idé om at alle som står meg nær, eller alle som er glad i meg, de kommer til å forlate meg. For det er det som er hennes erfaring. Det er hennes absolutt erfaring, og både følelsesmessig og intellektuelt så aksepterer hun at alle som står meg nær kommer til å forlate meg. Og som på en måte er en oppvekst full av utrygghet, så har hun ikke noen god plattform. Hun har aldri hatt den trygge basen man trenger for å utvikle seg og bli trygg på seg selv og finne ut av hvem man er og hva man liker og på en måte etablere en slags solid selvfølelse. Hun har hele tiden levd på usikkerhet, noe som hun tar med seg inn i voksenlivet. En slags indre uro og en konstant utrygghet på livet er stort, jeg er liten, jeg vet ikke om jeg klarer å takle denne tilværelsen. Og for å kompensere for det, så forsøker hun da å finne sterke personer som kan lene seg til. Og når hun da knytter seg til nye mennesker, så knytter hun seg så hardt og så voldsomt, for det er denne frykten for at de skal forlate, eller denne ideen om at de kommer jo til å forlate meg, det prøver hun å forhindre ved å holde dem fast. Og når det gjelder parforhold, for eksempel, så sier man at det du elsker må du slippe fri. Og hvis det da kommer tilbake, så blir det ditt for alltid. Men hvis du prøver å fange det, eller holde det til deg med makt, så vil det til slutt føle seg kvelt og forlate det. Så Lena hadde flere forhold hvor hun til slutt ble avvist fordi at folk ikke orket å leve sammen med henne, fordi hun var rett og slett forklamrende. Ga folk like lite frihet, var veldig kontrollerende, spurte veldig mye hvor skal du, og spør sånn hvert femte minutt, elsker du meg? Er du sikker på at du er glad i meg? Det blir anmassende og slitsomt. Det samme hadde hun litt med vennskap, altså det å hver gang hun skulle si ha det til en venninne eller legge på røret, så fikk hun dette stikket i brystet. Altså dette er når pappa forlot familien, eller mamma plutselig lukka døra inn på soverommet fordi hun var full, så var hun helt alene i verden. Den samme følelsen dukker opp i bare små separasjoner senere i Lene sitt liv. Så når hun legger på røret eller sier ha det til en venninne, så er det den samme følelsen at nå er jeg alene, nå er det på en måte fare på ferde, det er ingen til å passe på meg. Så denne frykten fra barndommen hennes, denne voldsomme følelsen av at ingen passer på meg, og denne skremmende situasjonen hun var i, den dukker opp hver gang hun på en måte opplever små separasjoner, også da senere i livet. Så det er en viktig del av selvutvikling, handler om at vi forstår sammenhengen i livet vårt, sånn at vi på et tidspunkt i livet, så det viser seg at de opplevelsene vi har i tidlig alder, de skaper sterke følelser som barnet har problemer med å håndtere, og senere i livet så vil de prøve å blokkere disse følelsene ut, men de vil ligge på en måte i bakgrunnen og murre, og av og til bare ramme oss med voldsom styrke. Og da er det ikke sikkert vi forstår hvorfor vi føler så sterkt. Så Hege vet ikke alltid hvorfor, nei, hun heter Lene, vet ikke alltid hvorfor hun får kjempevondt i magen og hjertebank når hun forlater en venninne, fordi hun ser ikke sammenhengen, hun ser ikke denne voldsomme reaksjonen hun har på separasjoner. Og dermed og det er angstens vesen, altså du får bare en kraftig følelse uten at du forstår årsaken til denne følelsen. Det er en total mangel på kontroll og sammenheng, og det er selvfølgelig forferdelig å plutselig bare rammes av panikk. Det er ofte panikk, disse panikkangst er nærliggende i den type problematikk som Lene har. Så for å få en slags forståelse for at nå reagerer jeg kraftig, men denne reaksjonen er ikke helt den kan virke malplassert. Det er ikke noen grunn til å ha så mye panikk eller være så redd her. Men det er et eller annet da, sannsynligvis i miljøet eller i situasjonen, som gjenskaper eller som minner om opplevelsene fra fortiden, som da dukker opp gang på gang i livet vårt.
Og hvis vi ikke ser sammenhengen i livet vårt, så vil de sannsynligvis hele tiden dukke opp og bare skape mer og mer frykt og frarøve oss mer og mer kontroll, og angsten vil få et stadig på en måte hardere grep om oss. Så terapi går mye på å se sammenhenger, altså forstå, lage en helhetlig fortelling om meg selv, sånn at jeg her jeg sitter i dag kan forstå reaksjonene mine, også de reaksjonene som er for voldsomme i forhold til ting som har skjedd med meg tidligere i livet mitt. Og her er levereglene veldig gode redskaper, fordi de er veldig sånn, pedagogiske og gir veldig sånne lettfattelige forklaringer på sammenhengen mellom fortid og nåtid. En veldig god forståelse for hvordan vi ble den vi er i dag, på en måte. Og de fleste mennesker har noen sånne negative leveregler eller noen livsmønster som på en eller annen måte hemmer oss, som vi har med oss fra skole eller kjernefamilie eller barnehage. Som påvirker oss på en eller annen negativ måte. Så første skritt på en måte selvutviklingsprosess er da å sette navn på denne leveregelen. For Hege så heter den, eller for Lene så heter den avvisning. For neste trinn er da forstå sammenhengen, forstå bakgrunnen for denne leveregelen. Og så kommer da det neste trinnet.